Peppa er skikkelig fjern. Hun sitter og nistirrer på en kuruke ut av vinduet. Da ringer Trine Tiss på døra. Det er Peppas dumme venn. Når de møtes, får de alltid anfall. Det beste de vet, er å rive ting ut på gulvet. Sånn at andre må rydde opp. Georg pleier ofte å få mentalt sammenbrudd. Plutselig bæsjer han ned på gulvet. Da blir Peppa sur. Hun bæsjer ned på gulvet, hun også. Nede på kjøkkenet står Peppa mammagris og lager kuruke-rumpekaker. De har hun ikke tenkt til å dele med de andre. Det er derfor hun er 7 meter på bredda og 15 meter i omkrets.